kan legge fra dere telefonene, det nok. Nok her. Det, så det, jeg antar da det her jeg får være høflig og hilse. Jeg seriøs. Ja. Kristoffer. Så det, Kristoffer. Nå traf nervene. Jeg har vært så rolig frem til nå. En ting først. Vi har et lite veddemål, jeg og forloveren min. Hvor mange er det som har med lommelerke her? Opp med en hånd. Lommelerke. Yes! Ok, dette er bra. Nei, det må vi komme i gang, ellers kommer det mye dårlige vitser her. Jeg nervøs igjen nå. Ja, det ikke jeg, eller? Så skal du. Har du lommelerke, eller? Her? Jeg tuller. Ja. Hva står vi her, da? Kristoffer, ja. Nei, Linn. Ikke Linn. Hvorfor skjer? Linn, ja. Ja, det her litt kleint. Det er smulig. Hyfta. Nei, der var du, ja. Velkommen til deres bryllup. Hvordan føles det? Kan du svare først? Ja, jeg har ikke noe bra svar. Det er urealistisk. Det er mye, mye bevegelse i brødskassa nå. Det skjønner jeg. Og det ikke rart. Nei. Og velkommen skal dere alle være. I dag skal vi nemlig feire dette nydelige brudeparet, som skal utforske kjærligheten sammen.